Der kommer kunstnere fra mange steder, og gudskelov for en gang skyld også fra Skandinavien. Er du fra Norge? Ja, jeg er fra Norge. Jeg er født i Trondheim og har bodd hele mitt voksne liv på Oppsal, og det er like utenfor Oslo. Hva kaller man den stilart som du maler i? Det er ikke lett, altså. Jeg er veldig spontant menneske. Og det som vi ser bak her, det er sommerenga. Og da liker jeg godt å si, når jeg var liten, så gikk jeg i barnehage. Og da lærte vi å fingermale med fingrene. Mm-hmm. Og når jeg maler sånne, det er spontane ting. Og da tegner jeg opp med kull, hvis jeg liksom bestemmer meg for åkeren i Norge. Det er veldig mye geitrams og lupiner der. Og dem liker jeg veldig godt. Alt som vokser langs grøftekanten. Vi har en kunstner i Norge som heter Alf Prøysen, som alle vet hvem er. Og han var veldig opptatt av det som vokste langs veien. Og det synes jeg er så flott, for det er noe som alle liker. Det er sterkt, og det kommer igjen, enten du får vann eller ikke. Og da er det et lite uttrykk fra sommerenga i Norge. Og da går du forbi når du er ute og går på tur. Så der står det og svaier og blåser i vinden. Og da er det en rull av det, så derfor så kaller jeg at jeg lager ett bilde. Du er simpelthen meget inspireret av det du ser i et øyeblikk. Ja, jeg er veldig blir betatt av den naturen, og sommeren er veldig vakker. Da har vi jo alle disse vakre farvene. Om sommeren så er alle elsker sommeren. Og vi i Norge har en veldig kald vinter, og når sommeren kommer så bobler vi over av glede. Og da er de bildene, rett og slett for å si det kort, det er sommerglede. Og da bør vi ikke plante blomstene, for dem står der altså. Hvor mange år har du malet? Jeg har malt siden jeg slapp smokken. For faren min var kunstner. Så vi fikk ikke smokk, men vi fikk en eske med farveblanter. Og hvordan kommer det seg at du er kommet til Rødby? Ja, Rødby, det synes jeg var morsomt å komme til. Vi fikk en mail fra Bo Sigvartsson, som presenterte galleriet her. Og vi har jo nett, så vi gikk inn på nettet, og da så at det så veldig spennende ut. Og vi liker godt Danmark, og her er det jo så nydelig sommer. Og litt annerledes i Norge, for vi er jo vant til det kuperte, og fjell og fjord, og svingete veier, og her er alt liksom helt annerledes. Og vi har aldri vært så syd i Danmark, og det var en utfordring. Har det så, det du har sett på allerede her, givet deg noen inspirasjon til andre malerier? Det vet jeg ikke enda, men jeg går og beundrer naturen. Og vi var på en gård som vi hadde sånn bed and breakfast. Og når vi gikk tur på den veien med hunden, da, så var det en innhegning, og der var det hester. Og da var det sånn at kveldsola kom, og den forsvant bak mens vi var der, og skyene var røde. Og da tok jeg noen bilder. Sånn at hvis jeg skal prøve noe herfra, så kanskje noen hester som går inn i landskapet, da, med sola som går ned. Men om det blir naturalistisk eller ikke, det vet jeg ikke.